Leksjon 1. Utforske jobbmuligheter. Jeg fikk nylig vite om en stilling som organist i en kirke. Det høres spennende ut. Det må innebære mye musikalsk talent. Ja, det er sant. Tenk deg å spille vakre salmer hver søndag. Det ville være givende. Veldig mye. Spiller du noen instrumenter selv? Jeg spiller litt piano, men jeg er ingen organist. Hva med deg? Jeg har alltid hatt lyst til å lære meg et instrument. Kanskje piano en dag? Det hadde vært fantastisk. Musikk kan være veldig terapeutisk. Det kan det absolutt. Når vi snakker om jobber, hvilke andre alternativer tror du jeg kunne utforske? Du kan vurdere å bli barnevakt eller butikkmedarbeider. Begge deler kan være ganske givende. Barnevakt høres fristende ut. Barn kan være så gøy. Det kan de virkelig være. I tillegg gir det rom for litt kreativitet i leketiden. Jeg er enig. Hva med å være butikkmedarbeider? Er det et godt alternativ? Det kan bli kjempebra. Du vil møte mange interessante mennesker og lære om salg. Det høres engasjerende ut. Jeg liker å samhandle med andre. Nettopp. Begge jobbene tilbyr unike opplevelser. Jeg har lagt merke til at tilpasningsevne er viktig i enhver rolle. Det er en flott observasjon. Hver jobb lærer verdifulle ferdigheter. Ja. Enten man jobber med barn eller kunder, teller hver opplevelse. Absolutt. Å utforske forskjellige alternativer kan hjelpe deg med å finne din lidenskap. Leksjon 2. Reis smart. Transport innenfor disse byene er en viktig faktor. Jeg er helt enig. Å leie bil ville være ideelt for å utforske i vårt eget tempo. Nettopp. Det gir oss fleksibiliteten til å besøke mindre tilgjengelige områder. I tillegg kan vi stoppe hvor vi vil for bilder eller snacks. Har du noen spesielle byer i tankene for eventyret vårt? Ja, jeg skulle gjerne utforske kystbyen. Jeg har hørt at utsikten er fantastisk. Kysten er vakker. Vi kan nyte både naturen og den lokale maten. Når vi snakker om mat, håper jeg får smakt litt fersk sjømat mens vi er der. Det hørtes deilig ut. Noen spesielle retter du gleder deg til? Jeg har lyst på muslingsuppe. Det er en klassisk kystrett. Et godt valg. Jeg skal prøve det også. Det nytes best ved havet. Absolutt. Hvilken tid på året synes du er ideell for denne turen? Sen vår ville vært fantastisk. Været er vanligvis behagelig da. Jeg er enig. I tillegg ville blomstene blomstre, noe som ville gitt farge til bildene våre. Vi kan også utforske lokale markeder. De viser ofte frem regionale spesialiteter. Ja, og vi kan møte lokale håndverkere og lære om håndverket deres. Det høres ut som en fantastisk plan. Hva bør vi gjøre hvis vi møter tett trafikk?
Vi kan alltid utforske mindre populære ruter. Det kan føre oss til skjulte perler. Det er en god idé. Eventyr ligger ofte utenfor allfarvei. Nettopp. Jeg gleder meg allerede til denne turen. Jeg også. La oss snart ferdigstille planene våre og legge ut på veien. Leksjon 3. Reisefortellinger. Hei, har du noen gang opplevd en forsinket togavgang mens du reiste? Å, det har jeg virkelig. Det kan være utrolig frustrerende. Jeg husker en tur der jeg ventet i over en time. Tiden føltes som om den strekker seg uendelig. Det hørtes forferdelig ut. Ga de noen oppdateringer mens de ventet? Av og til, men de var ofte vage. Toget kommer snart, ble en gjengangerspøk. Så morsomt. Jeg antar at venting kan bli til en komedie hvis du lar det gå. Nettopp. Jeg begynte å dikte opp historier om toget. Kanskje det sto fast i trafikken? Det er ganske smart. Fantasi kan forvandle kjedsomhet til underholdning. Jeg har også sett folk ty til telefonene sine for å bli distrahert. Ja. Sosiale medier kan få ventetiden til å føles kortere. Var du med? Det gjorde jeg. Noen morsomme videoer hjalp meg å få tiden til å gå. Latter er den beste medisinen, selv i ventesituasjoner. Absolutt. Når vi snakker om forsinkelser, har du noen reisetips for å håndtere det? Jeg pakker alltid med meg en bok eller et puslespill. Det holder tankene mine opptatt. Flott idé. Å bruke tankene dine kan gjøre ventetiden hyggelig. Ja. Og jeg prater ofte med andre reisende. Historiene deres er fascinerende. Det er sant. Å møte nye mennesker kan føre til uventede vennskap. Ja, det er sant. Forsinkelser er kanskje ikke ideelle, men de kan føre til minneverdige opplevelser. Jeg skal prøve å huske på det på fremtidige reiser. Leksjon 4. Kulinariske herligheter. Perfekt. Jeg kjenner en sjarmerende liten kafé med deilige smørbrød og bakverk. Det høres herlig ut. Jeg har alltid lyst på god mat. Du kommer til å elske det. Smørbrødene er ferskt laget med håndverksbrød. Håndverksbrød? Nå har du oppmerksomheten min. Hva slags smørbrød tilbyr de? De har et fantastisk utvalg. En av favorittene mine er kalkun og tranebær. Kalkun og tranebær? Det høres ut som en perfekt kombinasjon. Det er det virkelig. Søtheten fra tranebæren balanserer kalkunens salthet. Jeg kan nesten smake det allerede. Har de noen vegetariske alternativer? Ja, det gjør de. Avokado og hummus-sandwichen deres er ganske populær. Avokado og hummus? Det høres utrolig sunt og deilig ut. Det er det. De har også fantastiske bakverk som du bare må prøve. Bakverk? Nå snakker du mitt språk. Hva tilbyr de?
Sjokoladecroissantene deres er legendariske. Folk kommer fra hele verden for å kjøpe dem. Sjokoladecroissanter? Du fikk meg til å le av sjokolade. Du vil ikke bli skuffet. De er sprø og fylt med rik sjokolade. Jeg gleder meg til å besøke denne kafeen. Hvordan oppdaget du den? En venn anbefalte det, og jeg har vært hekta siden en gang. Det er fantastisk. Venner vet alltid de beste matstedene. Nettopp. Skal vi dra dit nå? Leksjon 5. Innovasjonsånden. Jeg har lest om Edisons oppfinnelser. Hans besluttsomhet er inspirerende. Absolutt. Edison møtte mange nederlag, men han forble ufornuftig. Ja, det er bemerkelsesverdig. Etter tilbakeslagene fortsatte han å finne opp. Hva var hans neste viktige oppfinnelse etter disse tidlige feilene? Det var grammofonen. Den forandret hvordan folk opplevde musikk. Det er fascinerende. Ideen om å ta opp lyd var revolusjonerende. Ja, det sjokkerte mange. De kunne høre stemmer lenge etter at de var blitt sagt. Så fantastisk. Jeg kan ikke forestille meg livet uten innspilt musikk nå. Nettopp. Oppfinnelsene hans banet vei for fremtidens teknologier. Det er utrolig hvordan en persons utholdenhet kan påvirke samfunnet. Sant nok. Edison sa berømt, geni er 1% inspirasjon og 99% svette. Det sitatet beskriver arbeidsmoralen hans perfekt. Hardt arbeid betyr virkelig noe. Det gjør det. Mislykkede eksperimenter var bare springbrett for ham. Har du noen gang følt deg motløs når det gjaldt å forfølge målene dine, slik som Edison? Det har jeg. Men å lese om Edisons reise motiverer meg til å holde ut. Samme her. Det minner meg om at tilbakeslag kan føre til suksess. Ja. I tillegg hadde Edison over 1000 patenter. Det er forbløffende. Kreativiteten hans kjente ingen grenser. Jeg lurer på hva han ville funnet opp i dag. Fancy teknologi. Kanskje smarte enheter eller renere energiløsninger. Det kan forandre verden. Jeg håper å kanalisere noe av den oppfinnsomme ånden. Jeg også. La oss inspirere hverandre til å fortsette å innovere og skape. Leksjon 6. Utover det ytre. Har du noen gang lagt merke til hvordan folk ofte dømmer noen etter hvordan de ser ut? Ja, det har jeg. Det er et ganske fascinerende og til tider urovekkende fenomen. Absolutt. Noen ser veldig hyggelige ut ved første øyekast, men de kan være slemme eller grusomme. Det er så sant. Utseendet kan bedra. Det holder en absolutt på tå hev. Jeg husker at jeg møtte noen som virket vennlig, men oppførselen deres var stikk motsatt. Det er skuffende. Folk bør ikke dømme bare basert på utseendet. Ja, sannelig. Ekte karakter avsløres ofte gjennom handlinger og ord.
Jeg er helt enig. Det får meg til å sette pris på de som er snille og ekte. Hva med ditt førsteinntrykk? Synes du det er pålitelig? Selv om de kan være innsiktsfulle, foretrekker jeg å bli kjent med noen utover det første inntrykket. Det er klokt. Folk avslører ofte sitt sanne jeg når du samhandler mer med dem. Ja. Jeg tror det er viktig å være åpen og ikke trekke forhastede konklusjoner. Det minner meg om ordtaket, ikke døm en bok etter omslaget. Et utmerket ordtak. Det oppsummerer perfekt ideen om å se dypere. Hvordan pleier du å tilnærme deg nye mennesker? Jeg prøver å starte en samtale og finne felles interesser. Det hjelper å bryte isen. Det er en god strategi. Å engasjere seg med andre kan føre til uventede vennskap. Absolutt. Tross alt har alle en historie å fortelle utover sitt ytre. Godt sagt. Å forstå mennesker på et dypere nivå forbedrer opplevelsene våre. Leksjon 7. Matlaging med ferske ingredienser. Jeg er enig. Smaken blir mer intens med friske urter. Absolutt. Har du bestemt deg for hvilken type basilikum vi skal ha? Jeg synes søt basilikum ville være et fantastisk valg til retten vår. Søt basilikum? Den har en så deilig aroma. Hva skal vi lage? Jeg tenker på en klassisk pesto. Den krever en raus mengde basilikum. Pesto høres herlig ut. Trenger vi noen andre ingredienser til det? Ja. Vi trenger også hvitløk, pinjekjerner og parmesanost. Høres fantastisk ut. Synes du vi burde steke pinjekjernene først? Å steke dem vil forbedre smaken. Flott idé. Jeg legger det til på handlelisten vår. Skal vi kjøpe litt hvitløk også? Absolutt. Fersk hvitløk kan virkelig løfte retten. Enig. Foretrekker du også å bruke ekstra virgin olivenolje til pestoen? Definitivt. Den tilfører en rik, fruktig tone som komplementerer basilikumen. Jeg blir spent bare ved tanken. Hva skal vi servere pestoen med? Vi kan blande med pasta eller smøre det på en fin bagett. Begge høres deilig ut. Jeg gleder meg til å smake på kreasjonen vår. Jeg også. Å lage mat sammen er alltid et morsomt eventyr. Leksjon 8. Viktigheten av søvn. Du nevnte at søvnen din var ustabil i starten. Ja, det var det. Men jeg har innført en fast leggetidsrutine, og det har gjort en bemerkelsesverdig forskjell. Det høres bra ut. Hvordan ser leggetidsrutinen din ut? Jeg begynner å roe ned en time før jeg legger meg. Jeg slår av skjermene og koser meg med en god bok i stedet. Det er en smart strategi. Å redusere skjermtid kan forbedre søvnkvaliteten. Ja, det blå lyset fra enheter kan være ganske forstyrrende. Jeg er enig. Hvordan har lesing før leggetid påvirket søvnen din?
Det har hjulpet meg å slappe av. Jeg synes jeg sovner raskere nå. Det er fantastisk. Jeg burde prøve å lese om kvelden også. Det burde du absolutt. Hvilken type bøker liker du? Jeg elsker mysterier og thrillere. De er engasjerende, men ikke for stimulerende. Perfekt valg. Et godt mysterium kan holde sine fascinert, men likevel rolig. Hva med lesevanene dine? Finnes det noen spesiell sjanger du liker? Jeg liker fantasy. Det lar meg flykte inn i forskjellige verdener. Fantasybøker kan gripe deg løs. Leser du også andre bøker? Av og til leser jeg selvhjelpsbøker. De gir verdifull innsikt. Det er en flott måte å vokse på. Har du funnet noen teknikker som hjelper deg å sove enda bedre? Ja. Jeg gjør også litt forsiktig tøying før jeg legger meg. Det får musklene mine til å slappe av. Tøying kan være gunstig. Det frigjør spenninger etter en lang dag. Nettopp. Jeg tror at egenpleierrutiner forbedrer den generelle velværen. Jeg kunne ikke vært mer enig. Konsistens ser ut til å være nøkkelen til å skape gode vaner. Absolutt. Nå våkner jeg alltid opp og føler meg uthvilt og klar for dagen. Rutinen din høres inspirerende ut. Jeg skal definitivt implementere noen av disse strategiene. Leksjon 9. Det store kakeeventyret. Vi helte røren i store teskjeer på stekeplatene. Ja, vi må sørge for at det er nok plass til å spre seg. Absolutt. Denne porsjonen bør være ganske generøs. Hvilken type chips bruker vi? Jeg tror vi bestemte oss for sjokoladebiter. De er alltid en favoritt. Sjokoladebiter er klassiske. Jeg kan tilsette litt nøtter for ekstra sprøhet. Det er en god idé. Nøtter kan gi en fin tekstur. Perfekt. Nå som vi har alt klart, stiller vi inn timer igjen på 12 minutter. Bare 12 minutter? Det føles som å vente i en evighet. Jeg vet. Lukten vil være så fristende. Hva skal vi gjøre mens vi venter? Vi kunne rydde litt opp eller planlegge vårt neste bakeeventyr. Planlegging høres gøy ut. Kanskje vi kan prøve å lage brownies neste gang. Brownies hadde vært nydelige. Seige og fyldige, en sjokoladeelskers drøm. Nettopp. Når vi snakker om sjokolade, har du noen gang hatt en katastrofal bakeopplevelse? Det gjorde jeg absolutt. Jeg forvekslet salt med sukker i en kakeoppskrift en gang. Å nei! Hvordan gikk det? La oss bare si at det ikke var den søte godbiten jeg hadde sett for meg. Det må ha vært et sjokk. Du må ha lært en verdifull lekse. Ja, absolutt. Dobbeltsjekk alltid ingrediensene. Kloke råd. Kakene våre er sannsynligvis nesten klare nå. Jeg gleder meg nesten ikke. Timer igjen må pipe når som helst. Tenk deg hvor deilig det er som venter på oss. La oss sjekke.
Leksjon 10. Naturens minnesmerker. Visste du at det finnes hundrevis av epletrær over hele denne regionen? Det visste jeg ikke. For et vakkert syn de skaper. Disse epletrærne er det mest passende minnesmerket over områdets rike historie. Jeg kan se hvordan de representerer liv og vekst. Det er ganske poetisk. Nettopp. De står høyt og minner oss om fortiden samtidig som de bærer frukt for fremtiden. Så fascinerende. Er det en spesiell historie bak disse trærne? Ja. Mange av dem ble plantet av tidlige nybyggere, noe som symboliserer håp og overlevelse. Det er virkelig inspirerende. Hvert tre må ha en unik historie. Nettopp. Jeg lurer ofte på familiene som tok seg av dem. Arven deres lever videre med hvert eple som høstes. Å snakke om betydningen av disse trærne får meg til å sette enda mer pris på dem. Naturen har en dyp evne til å knytte oss til vår arv. Absolutt. Har du lyst til å prøve noen epler mens vi er her? Det hadde jeg elsket. Ferske epler rett fra treet er best. La oss plukke ut noen og nyte en matbit under denne vakre baldakinen. Perfekt. Jeg gleder meg til å smake historiens søthet. Det kan ikke jeg heller. Dette er et eventyr som kombinerer natur og historiefortelling. Leksjon 11. Oppgradering av opplevelsen. Jeg hørte at vi kanskje har en mulighet til å oppgradere rommet vårt. Det høres spennende ut. Hva slags oppgraderinger er tilgjengelige? Resepsjonisten nevnte noen alternativer, inkludert en suite med bedre utsikt. En suite? Det høres fantastisk ut. Hva annet tilbød de? Det finnes også et rom med egen balkong. Tenk deg å nippe til en kaffe mens du nyter utsikten. Det høres herlig ut. Jeg skulle gjerne slappet av utendørs. I tillegg skal fasilitetene være mye bedre i de oppgraderte rommene. Hva slags fasiliteter snakker vi om? Suiten har en separat stue og et større bad med badekar. Et badekar? Nå har du oppmerksomheten min. Det hadde vært perfekt for avslapping. Nettopp. Etter en lang dag med utforsking ville det vært himmelsk. Synes du oppgraderingen er verdt den ekstra kostnaden? Gitt fordelene, tror jeg det er en stor verdi. Jeg er enig. Litt luksus kan forbedre hele opplevelsen. I tillegg kan det føre til noen fantastiske minner. Ja. Tenk deg bildene vi kunne tatt fra den balkongen. Vakre bilder og uforglemmelige øyeblikk høres ut som en seier. Jeg er helt for å få mest mulig ut av denne ferien. Skal vi spørre resepsjonisten om mer informasjon om oppgraderingene? Ja. La oss utforske alternativene våre og ta en avgjørelse. Jeg skal ta ledelsen. Det er tross alt jeg som har forhandlingsevnene. Leksjon 12. Sette grenser for produktivitet. Absolutt.
Et separat skrivebord vil bidra til å skape en grense mellom jobb og hjem. Jeg er helt enig. Å ha en dedisert arbeidsplass kan forbedre fokuset. Det gjør det virkelig. Det signaliserer til hjernen din at det er på tide å jobbe. Nettopp. Hvilke utfordringer har du møtt på når du jobber hjemmefra? Jeg synes noen ganger det er vanskelig å koble av fra arbeidsmodus. Det kan føles uendelig. Det er et vanlig problem. Hvordan håndterer du balansen mellom jobb og fritid? Jeg setter spesifikke arbeidstider. Når de er over, prøver jeg å logge meg helt ut. Det høres effektivt ut. Jeg foretrekker også å lage en rutine. Rutiner kan være svært nyttige. Hvordan er dine? Jeg starter vanligvis dagen med en kopp te og litt lett lesestoff før jeg setter i gang med jobben. En fin start. Har du en spesiell bok du liker? Jeg leser vanligvis noe motiverende. Det gir meg et løft for dagen. Flott valg. Jeg kan prøve å innlemme det i morgentimene mine. Det burde du. En positiv tankegang setter tonen for produktivitet. Når vi snakker om produktivitet, har du noen tips for å minimere distraksjoner? Jeg bruker støydempende hodetelefoner. Det hjelper meg å konsentrere meg bedre. Det er smart. Musikk kan også skape et fokusert miljø. Ja. Jeg liker å høre på instrumentalmusikk mens jeg jobber. Jeg foretrekker omgivelseslyder. De skaper en fin bakgrunn uten å være distraherende. Det høres fristende ut. Det er viktig å finne ut hva som fungerer best for deg. Absolutt. Med et separat skrivebord og gode vaner kan produktiviteten øke kraftig. Leksjon 13. Tollfrie herligheter. Jeg kjøper alltid sjokolade og parfyme i taxfree-butikker. Det er gode valg. Tollfri shopping tilbyr gode tilbud, ikke sant? Ja, det gjør det. Prisene er ofte mye lavere enn i vanlige butikker. Absolutt. Hva slags sjokolader velger du vanligvis? Jeg foretrekker klassiske merker, som sveitsisk sjokolade. Det er alltid en herlig godbit. Sveitsisk sjokolade er en klassiker. Jeg liker mørk sjokolade med fruktig fyll. Mørk sjokolade er sofistikert. Har du et favorittmerke? Jeg elsker virkelig merker som bruker ferske, naturlige ingredienser. De smaker så mye bedre. Jeg er enig. Kvalitet utgjør hele forskjellen. Hva med parfymer? Jeg elsker å utforske nye dufter. Tollfrie butikker har ofte eksklusive dufter. Det er sant. Jeg liker å prøve forskjellige parfymer før jeg tar en avgjørelse. Det kan være et sanseeventyr. Har du funnet en favorittduft i det siste? Ja, jeg oppdaget en frisk sitrusduft. Den er perfekt for varmt vær. Det høres herlig ut. Jeg ser alltid etter noe lett og blomstrete. Blomsterdufter er nydelige. De kan være så forfriskende.
Nettopp. Jeg kjøper ofte ny duft som reisesuvenir. Det er en fantastisk idé. Det holder minnene levende. Definitivt. Hver gang jeg bruker den, husker jeg reisene mine. La oss utforske taxfree-butikken før flyturen. Leksjon 14. Kulinariske eventyr. De høres alle så appetittvekkende ut. Se på de deilige rettene. Ja, det er sant. Jeg får vann i munnen bare av aromaene. Når vi snakker om mat, hva med Kambodsja? Vet du noe spesielt om kjøkkenet deres? Ja. Kambodsjansk mat er fascinerende og ganske variert. Smakene er livlige. Jeg har hørt at fish amok er noe man må prøve. Hva er det egentlig? Fish amok er en tradisjonell karrirett laget med fisk og kokosmelk. Det høres utrolig ut. Serveres det med ris? Ja, vanligvis med dampet ris. Den er kremete og velduftende, en sann nytelse. Jeg kan bare tenke meg det. Finnes det andre retter vi burde vurdere å prøve? Absolutt. Luklak er en annen fantastisk rett. Den består av marinert oksekjøtt servert med en silisaus. Det høres verdt å smake på. Jeg elsker retter med kraftige smaker. Du vil sette pris på balansen mellom søtt og salt i den retten. NAM? Jeg må prøve det. Finnes det noen spesielle desserter? Ja. Det finnes en dessert som heter num ansom, som er en riskake pakket inn i bananblader. Det høres spennende ut. Jeg elsker desserter med interessante teksturer. Du bør absolutt prøve det. Den er ofte fylt med søte kokos. Søte kokosnøtt? Nå har du oppmerksomheten min. Jeg liker en søt godbit. Det er ånden. Å prøve nye matvarer er alltid et eventyr. La oss holde øynene åpne for disse kambodsjanske herlighetene mens vi utforsker. Leksjon 15. Samarbeid og støtte. Jeg sjekket nettopp oppdateringene på nettsiden deres. Alt ser flott ut. Det er fantastisk å høre. Jeg vet at de jobbet hardt med disse endringene. Absolutt. Det er imponerende hvor raskt de implementerte tilbakemeldinger. Ja, det ser ut til at brukeropplevelsen har blitt betydelig bedre. Hvis noen har spørsmål, kan de alltid ta kontakt via kontaktskjemaet. Ja, det er så nyttig. Gi meg beskjed hvis du trenger hjelp med din del. Takk. Jeg setter pris på tilbudet. Samarbeid gjør ting enklere. Nettopp. Samarbeid øker ofte kreativiteten og produktiviteten. Når vi snakker om kreativitet, har du prøvd idémyldringsteknikker til vårt neste møte? Det har jeg. Tankekartlegging kan være en morsom måte å generere ideer sammen på. Flott idé. Visuelle elementer hjelper ofte med å organisere tanker. I tillegg kan det føre til uventede forbindelser. Ideer kan flyte friere.
Jeg gleder meg til å se hva vi finner på. Det blir spennende. Hva med en morsom aktivitet for å starte møtet? Jeg elsker den ideen. En rask isbryter kan engasjere alle. Ja. Kanskje vi kunne be alle om å dele en nylig suksesshistorie? Det høres motiverende ut. Å feire suksess kan skape en positiv atmosfære. Absolutt. La oss ferdigstille agendaen og sende den ut. Flott. Jeg skal lage et utkast nå og dele det med deg for innspill. Leksjon 16. Avsløring av kongelige mysterier. Har du noen gang tenkt på hvor vanskelig det ville være å etterforske drapet på en kongefamilie? Det er et interessant poeng. Innsatsen er utrolig høy, både politisk og sosialt. Nettopp. Det ville være så mange lag å avdekke, fra bevis til motiver. Og midt i alt dette kan den offentlige opinionen komplisere saken ytterligere. Ikke sant? Har du hørt om Anna Andersson og hennes påstander knyttet til kongefamilien? Ja. Hun hevdet å være Anastasia, datteren til Russlands siste tsar. Det var også mulig å bevise at Anna Andersson ikke var den virkelige Anastasia. Ja. DNA-testing ga til slutt bevis mot påstandene hennes. Det er fascinerende hvordan vitenskapen kan avdekke slike historiske mysterier. Absolutt. Folk ville kanskje tro på historien hennes, til tross for bevisene. Lokkingen av kongelige mysterier kan fange fantasien, ikke sant? Ja, det er en blanding av tragedie, intriger og søken etter identitet. Hva tror du motiverte folk til å støtte Annes påstander? Jeg tror det var håpet om at en tapt arving skulle vende tilbake for å gjenvinne fortiden sin. Den følelsen kan være sterk. Den skaper en følelse av tilknytning til historien. Ja. Folk elsker historier om overlevelse og motstandskraft, spesielt innenfor kongefamilien. Dessuten vekker dramaet rundt kongefamilier alltid oppmerksomhet. Nettopp. Et kongelig mysterium holder oss gjettende og engasjerte. Nå føler jeg meg inspirert til å undersøke mer om kongelige historiske skikkelser og deres intriger. Leksjon 17. Støtte til lokale håndverkere. Det er en flott måte å finne unike ting på, samtidig som man støtter lokalsamfunnet. Jeg er helt enig. Hver ting har en historie bak seg. Nettopp. Det føles givende å vite at kjøpet ditt hjelper lokale håndverkere med å blomstre. Ja. Har du sett noen gjenstander som har fanget oppmerksomheten din? Jeg la merke til en selger som solgte vakkert lager keramikk. Det er fantastisk. Keramikk? Det høres nydelig ut. Håndlagde gjenstander gir så mye karakter. Det gjør de virkelig. Har du en favoritttype håndverk? Jeg elsker håndlagde smykker. De intrikate designene fascinerer meg alltid. Smykker er et så personlig valg. Hvilke stiler appellerer mest til deg? Jeg foretrekker minimalistisk design, spesielt de som bruker naturlige materialer.
Naturinspirerte plagg er stilige og tidløse. Absolutt. De kombinerer eleganse med et snev av unikhet. Du må sjekke ut den smykkeboden der borte. Jeg så noen vakre smykker. Det skal jeg. Det er givende å støtte lokale håndverkere. I tillegg er det mye mer meningsfullt enn å kjøpe masseproduserte varer. Ja. Hvert kjøp føles som en forbindelse til skapen. Nettopp. Har du noen gang møtt en håndverker og hørt historien deres? Det har jeg. Det er inspirerende å høre på lidenskapen og engasjementet deres. Det gir kjøpet så mye merverdi. Ja, det er sant. La oss utforske og finne noen skatter å ta med hjem. Flott idé. Hvem vet hvilke unike gjenstander vi kan oppdage i dag? Leksjon 18. Navigering i endring. Det er interessant å tenke på hvordan vi kan holde sammen hele livet. Ja, det er det. Jeg tror imidlertid at folk noen ganger forandrer seg når de blir eldre. Det er helt sant. Livserfaringer kan forme individer på uventede måter. Nettopp. Med personlig vekst kan prioriteringer endre seg. Det gir mening. Forhold krever også innsats for å tilpasse seg disse endringene. Definitivt. Kommunikasjon er avgjørende når man skal håndtere disse endringene. Har du noen gang opplevd et vennskap som har endret seg over tid? Det har jeg. En nær venn flyttet til en annen by, og vi mistet gradvis kontakten. Det kan være vanskelig. Avstand endrer ofte forhold. Det gjør det. Jeg setter fortsatt stor pris på minnene våre sammen, selv om vi har vokst fra hverandre. Det er et sunt perspektiv. Det er viktig å sette pris på fortiden. Ja. Selv om det kan være smertefullt å gå videre, gir det mulighet for nye forbindelser. Nye forbindelser kan gi nye erfaringer og perspektiver, ikke sant? Absolutt. Livet handler om å omfavne forandring samtidig som man hedrer det som var. Godt sagt. Hvordan klarer du å holde kontakten din sterk, til tross for livets forandringer? Jeg prøver å ta kontakt regelmessig, selv med en enkel melding. Å holde kontakten viser at du bryr deg. De små gestene betyr noe. Det gjør det virkelig. Det handler om kvalitet, ikke kvantitet. Jeg er enig. Hver forbindelse, uansett varighet, beriker livene våre. Ja. Sammen lærer og vokser vi, selv om veier skilles. Det er det vakre med livet, omfavne forandring samtidig som man verner om minner.